Vi står ved siden av vår nye ROV. Eller, det er ikke vår ROV. Vi leier denne her fra et firma som heter Argus Remote System i Bergen, som har bygget denne ROV-en. Og det er en farkost som kan gå, eller tåler trykken etter 4000 meter. Og det er det dypeste, eller den farkosten som går dypest, som har mulighet til å gå dypest i Norge. Og vi var veldig spent nå når vi tok med oss på dette toftet. Vi lurte på, vil denne kunne gå så dypt som vi ønsker? Og i går, og dagen før, så tok vi denne ned til rundt 3000 meter. Og det er det dypeste som det vi vet om som en norsk ROV har dykket. Og 3000 meter, det er et kjempetrykk på de dypene. Vi kan se det, farkosten tålte det bra. Den virker fin, men det kom noen sprekker i dette gule materialet, og det er altså flytemiddelet som løfter ROV-en, som gjør at den flyter. Og ellers er ROV-en bygget opp av en ramme i aluminium. Men altså flytemiddelet, som en form for glasskuler som støpt sammen. Og så har vi selvfølgelig propellene som driver den frem og opp og ned. Og de er styrken på ROV-en rundt 50 kW, altså rundt omkring en 75 hestekrefter. Så omtrent kreftene som i en liten bil. Og ROV-en får kraften sin fra en kabel som kommer ned. Det er en kabel som går helt til overflaten, så det er 4000 meter med denne kabelen. Der går strømmen gjennom kabelen, og det gir da styrke til de elektriske motorene. Og også i kabelen er det fiberoptiske kabler, det vil si vi kan sende signaler ned til farkosten, de signalene vi styrer den, og vi kan ta opp videosignaler til overflaten. Og det bruker vi da til å filme det vi ser på havbunnen. Og vi har kraftige lys som er montert her, og vi har mange kameraer. Vi har ett høykvalitetskamera som tar digital video, som vi kan bruke for vitenskapelig bruk og til formidling. Og så har vi en rekke kameraer som vi bruker til når vi skal se oss om og hvor vi skal kjøre og for å se på det forskjellige utstyret. Og i tillegg til det så er det masse forskjellige prøvetangsutstyr. Vi har store klør, altså gripearmer som vi kan ta opp prøver med. Vi har en på hver side av farkosten. Vi har en slurpepistol, altså det er en pumpe nesten som en støvsuger, som vi kan ta rundt omkring og suge opp spesielt organismer. Det kan være blekkspruter, det kan være amfipoder, det kan være reker osv. Så vi suger opp med denne. Så har vi temperatursensorer. Det er på andre siden der. Det bruker vi til å måle temperaturen. Vi kan stikke en sånn sensor ned i sedimentene og måle temperaturen i sedimentene. Vi kan stikke den inn i varme kilder og måle temperaturen der. Og det håper vi skal gjøre i løpet av toktet. Der kan temperaturen være opp i 400 grader. Så disse sensorene er laget i titan, og de tåler høye temperaturer. Og så har vi også et titanrør, hvor vi kan suge inn vannprøver. Vi kan ta høy temperatur vannprøver fra varme kilder, og vi kan ta fra sjøvannet. Og så har vi en stor skuffe, som vi kan ta prøver opp i. Og så i tillegg så har vi litt annet navigasjonsutstyr. Vi har da en sonar som gjør det at vi kan se på, det kan være fjellvegger som kommer opp. Og så har vi posisjoneringsutstyret som gjør at vi vet akkurat hvor vi er på bunnen. Så da bruker vi dette GPS-systemet på båten, og så har vi navigasjonssystemet på ROV-en som gjør at vi kan kjenne oss. På den måten kan vi da bevege oss rundt omkring på havbunnen, studere det vi ser, filme det, ta prøver til det, og få dette ned til overflaten. Og det er
dette et nødvendig verktøy for å gjøre denne type dypmarin forskning, hvor en skal observere hva som skjer på bunnen, hvilke organismer som er der, og hvilke prosesser som skjer der.